Velkommen til Vertex-show. Jeg har gjort litt oppdateringer og lagt inn en standard shader, så vi kan se litt på det nå. Bare starte opp Vertex-show her, og jeg har litt større vindu her, og kan tegne opp en globe fra et objekt å jobbe med. Sånn. Og hvis jeg nå huker av for 3D-vinduet og klikker her nå i 3D-vinduet, så får jeg selekte det fjeset jeg klikker på, og så blir det da en litt annen farge da, på det som er selektet, sånn som man ser her. Så og hvis jeg holder nede skift, så kan jeg, mens jeg roterer, så kan jeg rotere uten at det forandrer seg. Sånn. Og jeg kan selekte flere face da. Og kan og hvis man ønsker, så kan man da forandre på den farben som blir brukt. Her kan man da bare gå inn på Options 3D Select Color. Nå blir den farben som man velger her, den kommer i tillegg til den farben som er på teksturet, så det blir ikke akkurat sånn som man velger da, men det kommer liksom i tillegg til det som er fra før. Så, men det er jo ok. Det er jo bare å eksperimentere litt så. Denne shaderen, den er veldig enkel. Og den lager shader, det står jo, det er jo egentlig har med skygge og sånne ting, men det har jeg ikke lagt inn her, men det kan jo legges inn senere. Så foreløpig er det bare, bruker jeg shaderen bare for å gjøre det enkelt å selekte, eller å vise hva som er selektet i 3D-vinduet. Så nå er det en funksjon som lager en sånn globe, den lager litt dobbelt opp med, eller den lager litt for mange vertexer, så man kan rydde opp i vertexene. Man går på Remove Multiple Instances of Vertices with Same Position. Nå fikk jeg remove 252 punkter som ikke var i bruk da. Så nå består globen da, hvis man ser nederst her da, på statuslinja, så er 258 vertices og 512 faces. Ja. Og når jeg nå har fått ryddet opp i vertexene, så hvis jeg nå så da er det mulig å flytte ut noen facer uten at det oppstår noe hull i globen. For eksempel hvis jeg nå selekter disse center peisene her nå, så kan jeg flytte det ut. Og der kan jeg bruke den nye funksjonen her med Move Along Normal, og så bare angi hvor langt jeg vil flytte ut. Minus 25 for eksempel, eller minus 50 kanskje. Sånn, og da får man flytte de ut. Og da så det ligner litt på ekstraksjon, men det er ikke egentlig det er ikke ekstraksjon her da, det er mer flytting og moving, eller flytting da, av posisjoner på PC.
Så da kan du nå for eksempel select på andre siden her, og gjøre det samme her. Bare husk på å trykke den C-en der, for å slette den normalen som er der. For nå skal vi ha en ny normal her på andre siden, som går andre veien da. Og jeg kan ta disse her også. Flytte ut sånn. Og her har vi også et senter. Sånn. Og der. Og ett igjen der, ja. Sånn. Og her, nå kan vi jo gjøre den fargen litt, prøve å gjøre den litt mer synlig. Hvis vi velger hvit, så skulle det kanskje, ja, da ble det jo veldig hvit. Den select-farven som viser hvilket face som er selectet. Jeg kan jo justere den litt mørkere, kanskje. Bare dra ned litt her. Ja, det skal vi se lys. Ja, der. Ja. Hvis man selekter noe alt her, vi går der på select alt face, så blir det ser man jo, ja. Men det letter jo arbeidet atskillig at man kan vise at man ser til hvilket face man har selectet når man skal flytte eller noe sånt. Så det er jo veldig artig å ha en sånn funksjon. Og vi kan se litt på den koden som gjør dette her. Det er jo meget enkelt egentlig. Så så jeg har en field search. Ja, shader search. Ja, kan jeg ta den først nå. Se på den. Dette er da koden for den vertex-shaderen da. Og ja, det skal ikke være med der. Ja, og dette ja. Så varying, det betyr da at det er en variabel som blir brukt av både vertex-shaderen og fragment-shaderen.
Så vertex-shaderen kan da sende ut en variabel av type vekt 2 da, som kalt vertex-kord. Den sender da den ut til fragment-shaderen, og så liker den med varying float cell. Cell altså navnet på en variabel av typen float. Og float, det jo et nummer som kan ha desimalene. For eksempel 100,75. Og varying betyr da at den kan kommunisere med det andre, med fragment-shaderen. Så vertex-shaderen kan sende ut en variabel som heter cell av type float til fragment-shaderen. Og når jeg klikker på et triangel her i vinduet, eller når jeg klikker her i 3D-vinduet, så blir det da sende ut en stråle innover i skjermen som undersøker om at den vil intersekte, eller om den har et krysningspunkt med et triangel her. Og den returnerer da indeksen på det nærmeste triangelet, som har et krysningspunkt med det strålen. Og triangelet blir da selectet, og da sender jeg ut da blir den sender jeg ut verdien 1 på selected til vertex-shaderen. Og dermed så vet vertex-shaderen at disse vertexene som nå blir behandlet, de skal bli selectet da. Og her blir da tekstur, blir liksom koordinatene på det blir behandlet her, og så posisjon på vertexene. Vertexen, den opprinnelige vertexen, det jo en GL-vertex, og multiplisert med modell view-prosjeksjonsmatriksen, eller matrisen, så vil det gi punkt i 3D-vinduet. Ja. Og her sender jeg ut cell lik float selected x, for jeg sender ut en sånn punkt i selected med x og y, og sett x som 1. Så cell lik float selected x, så det betyr at cell blir lik 1, og den vi sender ut til fragment-shaderen. Og hvis vi nå ser på den fragment-shaderen, ja, her har vi koden for den. Legger inn fragment-shaderen her. Så ser vi har 4 variabler her i fragment-shaderen. My texture, my color, vertex-record og cell. Fra vertex-shaderen så blir vertex-record, det blir definert. Vertex-record jo også her i fragment-shaderen, og GL-posisjon. Det blir da posisjon på det punktet når det blir transformert til 3D. Eller i den posisjonen blir transformert til den posisjonen det vil ha i 3D-vinduet. Når man bruker 3D-vinduet, så kan man jo rotere, og dermed så må man bruke en matrise som vil gi posisjon da når det rotert. Det fragment-shaderen da gjør det bare at hvis cell lik 0,0 da, altså da det ikke selectet,
Så det er GA fra Color Texture 2D, My Texture med Xcore, RGBA. Tar da bare og bruker samme coloren som det opprinnelige. Det skal ikke gjøres noe annet enn det. Men hvis vi selger 1,0 da, så kommer det her ned på, da blir det samme som i sted, men i tillegg så kommer MyColor pluss MyColor. Og MyColor, det er den coloren som vi selekter, eller som vi valgte som select-color. Så den kommer liksom i tillegg til den coloren da. Så enkelt var det å lage en sånn shader som kan vise hvilket triangel som er selectet. Så det var litt morsomt å finne ut av det der. Og i tillegg så kan man legge inn kode for å skyggelegge også, så det kan man jo legge inn senere, på et senere tidspunkt. Man kan jo også bruke USUB, så ser vi teksturet blir liksom mer sånn formerte gjenstand. Og select virker da fremdeles her da. Men det blir liksom dårlig med skygger, for skygger har jeg ikke lagt inn i shaderen enda. Eller kode for skyggen. Jeg har ikke lagt inn den. Men man kan nå vise hvilke deler på objektene som er selectet når man klikker på dem. Her i tredje vindu. Ja. Så det kan jo være veldig artig å ha en sånn funksjon. Så. Ok, det var vel siste nytt i Vertigo. Thank you for watching.